på det laget. Da starter hit nummer 35. Og vi kaller den bort nummer ring. Det er litt som om at det er lag 100 og... Det er litt vanskelig å se. Det er lag 129. Og deretter lag 127. Ja, vi får se hvordan går med Aksel. Vi mangler en 8. Løpe klare! Der snakket jeg bare, og var litt uheldig på lag 100. Jeg tenkte å gå fort ut fra start og god fart over kulen. Og gjøre alt jeg kan for å komme videre. Jeg skal starte bra etter hvert, og så skal jeg spurte slutten hvis det er det i duell, og så skal jeg vinne. Ja, det gikk fint, men falt til starten, så det var litt dumt. Men ellers veldig bra. Slitsomt. Veldig bra. Det er bra å stå på. Og 133, Holmen Langrenn, passer også på veksten. Nydre Eidsvoll IL1. Ganske bra. IL2. 136, Eidsvoll. Jeg kommer ikke helt opp til ringen på de andre. Og der fikk vi passeringen av. Det gikk veldig bra. 49, 150. 48, 147. Og vi har 145 som er bærenskyklubb. Den siste på bakken, så ble det litt sånn kjæringpadling. Det var veldig morsomt. Og så ganske veldig slitsomt. Vi har slutt med gjeld igjen. Unnskyld, 155. Vi skal gå en løpe til da, eller en runde til. Etterpå. Det var slitsomt, men det gikk fint. Aksel skyklubb 1, og det er Vilja Sæter som går i mål der. I heatet som går nå, så... Det var tungt! Og så fikk jeg ikke verdens beste start, men... Slitsomt! Jeg feiler ved målinga der. Jeg synes jeg gjorde det bedre nå, fordi nå er jeg i B-finalen. Det er ganske bra, så jeg får håpe at du vinner B-finalen. Kort, men hardt. Og slitsomt. Det er mange gode. Det er da Petter Berdal fra Lommedalen IL1. Er det greit? Da kommer vi til B-finalen da, for å gjøre at du kan meg. Nei, fikk ikke så bra. Satsa vi feil. Men ellers var det gøy. Og vi har 114, som er Holmen Langrenn 9, inn til veksling. Og Cornelius veksler med Anton. Kom igjen, Nora. Inn til andreplass i B-finalen. Limrende utført. Det gikk bedre denne gangen enn forrige gang. 4. Og vi har 100 og... 150. 100 og... 67, som er Holmen Langrenn 1. I hit nummer 52. Det er lag 170. Ja, det var en som hadde uflaks og dratt rett før mål, da. Så jeg synes det ikke var helt fortjent at jeg kom på fjerde. Men jeg var fornøyd med løpet mitt. Jeg sitter 175. Og 172, Asker Skikup 1. Har du vært bra? 174, da. Så Oda, Kittlista, Hovland. Du gjorde en veldig bra jobb. Hardt! Vi kommer til å knuse alle. Rett og slett. 193, Aske. Nei, det gikk veldig bra. Jo, jeg startet sist, men jeg synes jeg tok igjen ganske mye. Ja. Sondre Fulte. Og nå er det kanskje begge to etter Simen. Jeg følte ikke at jeg gikk meg helt ut. Jeg ble ikke så veldig sliten denne gangen. Jeg skulle kanskje gått litt fortere. Gikk litt dårlig snart. Igjen. Er du fornøyd? Ja, veldig. Det er forferdelig. Faktisk. Ja.
herregud. Var det så fælt? Ja, vi kom veldig langt bak. Synes du gjorde en god innsats, ja. Takk. Ha det. Ha det. Det var veldig hardt. I mål har vi 186 og 197. Og det er da Haslund IL1 og IL1. Og når han har vekslet, så har samtidig vekslet i hit her. Det var ganske løst, men... I hit 64 og 65 så går de to beste lagene til A. Fornøyd! Hallen! Kjempebra! Så er det andre kjempefinalen til 13-14 år. Da stakk hit nummer 65 av våre, og vi stakk av hit nummer 64 mot nå. På grunn av sikta blir så dårlig, så forskjell. Neste lag er 219, som er Holmen Langrenn 1. Og da er det Victoria, som kjenner går i Tonje. Det var litt sånn tungt i den siste bakken. Og til start så er det altså hit nummer 66, som er den første semifinalen, gutter 14 år. Der start hit nummer 66 av gården, som tidlig som lag 218. Askers og Kristina, en fin drill ut Askers og Kristina. Jeg vet ikke, det er to som går videre. Det var ganske god ledelse på tredjemann, så jeg tror vi går videre. Helt sykt dødsbra da du kom på. Da skal vi ta... Det er nydelig! Hit nummer 70. Martin og Hans! Jeg ble tatt igjen, men det gikk helt greit. Hatt samme tempo, så det... Kjempeinnsats, gratulerer! Tusen takk! Det er godt og godt å se. Vi tror nå det var den rekkefølgen det gikk i. Da er det siste hitene våre. Da skal vi se hvordan det går med det innbyrdes oppgjøret. Så nå blir det spennende å følge med hvem som stikker med seieren her. Jeg håper at Øystein tar dem i spurten. Ja. Hallo, Øystein! Herlestein, hold deg på beina da! Herlestein! Nå går det bra. Nå tror jeg vi vinner. Herlestein! Nydelig stein! Det er så jævla bra! Gratulerer! Barneskiren! Fortell om løpet nå! Her skulle vi bare banke han der. Vegard.